alle sammen, og hjertelig velkommen til denne testen av Ragnarok. Vi spiller første runde av Ragnarok, og vi har med oss Emil og Fredrik. Hey now, you're an all-star. Halla. Hey, halla. Hvordan går, boys? Det går strål. Det går fantastisk. Det går superbra. Er du klar for å bli knust? Ja, det, altså, jeg er ikke det. Jeg er klar for å knuse, men Henrik, kan ikke du forklare litt hva vi skal knuse hverandre i nå? Så dette er ganske annerledes enn siste gang vi var inne og gjorde noe Ragnarok-relatert. Dette her, Ragnarok, det er, du kan si det er Bed Wars møter Dota League of Legends, den type spill. Du starter på hver din base, så har du penger du tjener enten ved at spillet bare fortsetter, eller at du tar ut de andre spillerne. Og så kan du bruke det i en butikk for å få sterkere utstyr. Og du slutter å respawne når motstanderen klarer å ta ut den siste blokka, altså den glowstone i basen din. Det er basic, egentlig. Ja, så er det en glowstone nederst i tårnet, og en glowstone øverst i tårnet. Det stemmer, Jonas. Er reglene forstått, boys? Reglene er forstått, ja. Det er bare å kjøre på. Der, han spiller i gang, vet du. Beskytt basen, men husk å angripe. Jo, det skal jeg gjøre. Det var bra mynt på meg, ass. Hvilken farge er det, da? Herregud. Jeg er grønn. Skal vi se, lag gul sitt tårn. Ok. Jeg er gul. Gult er litt kult, gutta. Jonas går aggressivt på med en gang og prøver å ta... Vi har satt en bygning her i midten som gir oss litt peng. Nei! Okay. Nei, du kan ikke... Å, herregud, er dere. Det kan du ikke si. Hæ? Jeg sa... Du kan ikke banne, Jonas. Ja. Yes. Din kjøver gutt. Krona er sterk om dagen, så det er faen! Krona er sterk om dagen. Så glemte jeg hva jeg skulle si. Hvem er det som er å hente penger nå? No, it's my cash. Nei, det er for mange. Oh my Jesus God. Jeg skal ta Emil ut da nå. Jeg skal ta ut Emil. Hvorfor treffer jeg ikke? Hvor er han? Der er han. Kom igjen! Nei! Hæ? Jeg overlever en halvt hjerte. Nei, Henrik! Nei! Bjørbel gutt! Ok, for de av dere som ikke har hørt oss prate om Ragnarok før, så har vi planer om at dette her skal være først en NM i Ragnarok, og så har vi invitert rett og slett Sverige, Danmark og Finland til å slåss i et nordisk mesterskap der, så det blir helt sjukt! Men foreløpig så er det bare å spille. Nei, Emil, vi teamer mot de andre noobsa. La meg stå her. Det var at det hendet ditt, så det var slapp av. Ok, jeg gikk bare forbi, jeg. Nei, det er ikke rett, jeg. Skal vi se her nå, da. Nei! Du skulle jo fokusere på han, du. Åh. Jeg sa vi skulle fokusere på Henrik, men du skjønner. Nei! Ja, men du slo meg. Jeg trodde det var sånn der sviker. Så der, ja, nå skal jeg lure deg. Fordi du hadde jo trakt bua. Ok, tårnet må øde. Ja, men det er ikke på deg. Jonas, det er du som tar tårnet mitt. Det er jo en bra egenskap for meg, da. Skal vi se. Jeg bør kanskje ikke si det her, men det er sånn at lage spenning, for nå er jeg på å ta ut et tårn her. Holder du på å ta ut et tårn? Ja. Hvilken da? Hvilken farge? Nei, det er spennende, ja. Det er hemmelig. Det får ikke ut. Og sånn skal jeg slappe det, vet du. Sånn skal det få til å være. Nei! Ha det vekk! Nei! Nordavind bare går og saboter. Saboter, kjøp! Nei, det er Jonas! Så står jeg og saboter. Nei! Å, har du flamma på han også? Herregud! Oi, oi, oi. Det er skikkelig gøy. Der, altså, vi er inne på noe her, gutta. Ja, det er det, altså. Det er sånn spenning. Oi, shit. Det er liksom... Nå kommer han. ...konstant action. Men hvordan skal dette funke med flere hundre mennesker? Å, herregud. Det blir interessant. Ja, vi må ha fleres pengeplasser, skulle du si. Hvis ikke blir det jo fullt kaos her. Jeg får på penger, så jeg har ikke gear til å hente penger. Nei, jeg har ikke det. Det var en dårlig innstilling, ja. Men Emil, du begynner å få noe seriøst utstyr nå. Han står jo på penger. Ja, jeg bare camper, ja. Nei! Jeg camper, ja. Nei. Ei! Å, Nordavien fikk en pil i huet. Men da, det er diamanttakket og spade her. Skal vi se. Jeg hjulpet dere med Henrik her. Skal jeg få lov til å få litt penger, ja, eller?
Det som er håpet da, er at når vi gjør det her med sjukt mange mennesker, så kan kanskje noen være ansvarlig for å bygge forsvar, for eksempel, mens andre går og angriper, noen går på noen raids, enter ting. Jeg må dreie ut spenningen for her, altså, herregud. Kom igjen, yes! Kom igjen, Emil! Så står du der! Nei! Nei! Nei, hva er det for noen syke våpen du har, da? Var det jeg sa, Jonas, som ble tatt av? Kom igjen, vær snill da! Kom igjen da! Nei, yes! Nei! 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 Han har flamma på øksa si! Nei! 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 Herregud! Det var så nærme da! Du kunne latt meg få den, synes jeg. For de av dere som så på den, våre kjære seere, altså ikke dere gutta, for de av dere som så på testen vi hadde for en liten stund siden, så testa vi noe som vi kalte for to sjammer. For det som er meningen er at når vi har dette her, med sjukt mange folk som spiller mot hverandre, youtubere, seere, hele pakka, ja, men, så skal de som ser på streamen kunne slippe to sjammer i hodet på folk ved å crowdsource, altså ved å stemme sammen. Aha, ja, men så sweet. Jeg lurer på om det var noe sånn hammer her. Åh, no! Hvor er du da? Jeg kommer! Jeg tar deg! Jeg har vel ha flamma på øksa mi. Ja, dere kan ikke bare fighte litt da. Nå må du sette inn på BSU og... Åh, herregud. Nei, jeg har ikke sjans. Bruker boliglånet. Nei, ikke prøv deg. Det her ble helt annerledes når den var sperret inne da. Ja. Det jeg merket det. Det ble veldig vanskelig å ta de folkene som var der plutselig. Nei, Jonas, hva er det du driver med? Du er ikke stille. Ja, jeg driver med mine egne saker, ikke bare... Brr. Au! Men nå var jeg fri av tilgang til... Ai! Nei! Emil! Kom igjen! Emil! Å nei, sorry, det var ikke meningen. Nei! Bare hold han unna. Nei, dette er ufint! Jo, det er kjempegreit. Kom igjen. Nei, han døde. Ok, da er han her. Nei. Å nei! Å shit. Bare hold han unna. Kom igjen, fjern deg. Nordavind, ta tårna. Herregud, hvor kom du fra? Emma Adventure fell out of the world, det er ikke for kjent, da. Det er så sjukt. Nei, hvor ble det? Du kastet den ifra deg. Den er der. Man får den tilbake hvis man dør, da. Der. Der er den, da. Der er den, sånn. Vær så god. Skal vi se, jeg lurer på om det skal være noen drastiske endringer, gutta. Hva sier du til det? Ja, noen taktikkendringer. Ja, noen taktikkendringer. Skal du investere i en annen plass? Skal vi se da? Eller bolig. Beskytt deg selv. Å, herregud. Da er vi en liten luring. Å, herregud. Nå kan jeg skytte deg. Nå fungerer jeg så litt. Men det er jo ikke den her. Jo, nei. Kanskje. Jeg trenger meg kanskje, altså. Men jeg er ikke trygg på... Ja, men Nora vil ha tatt over hele... Han står der som en litt sånn luskete trønder med alle pengene på hele kartet. Han ser jo ikke basen sin, altså han aner jo ikke hva som skjer der. All your base are belong to us, Nordavind. Uh-oh. That can't be good. Nei! Oh. Kan du lure meg, du? Jeg? Hva mener du? Oh shit. Ok, han ble... Oh no! So close. Slutt! Skal vi se om jeg kan hogge ned trærer, kanskje? Ja, det kan jeg visst. Ja, men så bra. Altså, jeg lurer hva som planer med Jonas, jeg. Når evolusjonen er, så har den stabilisert seg. Monumentet i rød er borte, det er Jonas, da. Så skyldig, jeg trodde det var... Det er jo ikke noe gøy, da. Han vil ikke drepe meg, da, la meg... La meg leve! La meg vinne! Jeg tror ikke du er borte nå! Selvfølgelig er jeg borte nå! Nei! Du er jo borte! Ja, men du har tårn! Nei, men jeg tror du er borte, egentlig. Men bare blir du bort med en gang, liksom?
Ja, eller når du respawner, hvis det siste objektet er borte, så... Hvilken guddommelig bue er det du har, da? Hæ? Hvilken guddommelig bue er det du har, da? Jeg har bua over alle buer. Jeg har lånet... Nei, jeg tror jeg har nivå 2. Faen, ja, når du skyter meg. Det er jo hyggelig, det, da. Men jeg tror jeg treffer deg veldig mye i hodet. Det er tanken, da, for de av våre tittere som skulle ha sneket seg innom her og holdt ut gjennom alt som har skjedd hittil. At, herregud, at jeg og Jonas har lyst til å prøve pila, å bli flinke e-sport-kommentatorer. Da må du først bli fra Bergen, eller flytte til Bergen. Ja, man må ha en eller annen form... Ei, hvem er det som skyter meg? Au! Det tror jeg var en nordavind, men jeg fikk i bakhjul der, da. Ja, det kommer litt nordavind der, Henrik. Au! Au, oh, I'm down, boys! I'm down! Men det er du som har spekka, du har rett og slett, altså den endringen du skulle gjøre var at du spekka til bue, du. Ja, det kan vi også si. Merk, jeg er ikke en feil fis, jeg har enda ikke bue. Du har ikke sluppet en nordavind i noen retning? Det var ganske taktisk av deg, nordavind. Han har tatt ned monumentet mitt til 0, eller til 1, så at jeg ikke skal få beskjed. Oi! Det var veldig lurt av det. Men går det an å ta livet av den øverste uten å ha tatt ned den første? Jeg tror ikke det er meningen, hvertfall. Men det er ikke ferdig versjonen å spille det. Nei, ok. Så det kan hende. Nei, men det burde ha vært en varsel noen... Når det liksom angriper glowstone, skal du si. Når han angriper tårnet. Ja. For da vet du at han gjør det. Hvem er det som har investert i Elytra og lager nerdpole, da? Nei! Emil, hva gjør du for noe, du, da? Jeg? Hvem som skyter på meg? Ikke skyt meg nå! Nei, jeg er så høyt opp nå. Jeg ser jo ingen elever til det som er rea. Skyt den! Der venter jeg. Hvordan? Der rakte vi den, da. Har du glemt hvordan Elytra? Ja, jeg gjorde det. Jeg skulle liksom ta det, men det gikk ikke. Jeg glemte hvordan det fungerte. Men det som er sykt, vi testet det. Yes! Vi testet det litt i sted, og da hadde jeg supermobility og Elytra. Og det går an å skyte mens man har Elytra. Mens du flyr, liksom. Ja, du tok noe sånn in-air crazy boost. Det blir, altså, se for deg sånn. Hvis du har 100, eller sånn 50 mennesker på hvert lag, da. Og så har kanskje 10 av de kjøpt fil og bue og Elytra. Ja, det har vært sykt, ass. Så du har bare sånn flyveskvadron. Det hadde vært helt dritt. Den her er høyt opp, ass. Den her er skikkelig høyt opp. Å, fy flotte. Jeg kan ikke se på toppen av nødpollen her, eller? Hvor er du, han, egentlig? Å, der er du. Jeg skal ta deg. YOLO! Sjekk det greia der, da! Nei! Ja! Det var så perfekte attacket. Det var perfekte attacket. Det er så sykt med det luftangrepet. Åh, det der var sykt. Oi, herregud, har du laget base her, eller, Jonas? Hva er det som ødelegger den her? Nei. Ja, det er glowstone. Jeg får ikke til å ødelegge den. Henrik, hvorfor... Ah, ok, den har sånn liv den nå, ja. Aha, jeg tok Nora Vind nå, jeg tok begge to. Jeg er the equalizer. Jeg er på en måte... Du er en Madam skikkelig Justice. Slem gutt, det er det du er, og nå kan vi... Ja, ikke bra. Dette må bli slutt. Skal vi se. Jeg er ikke kjedelig, da. Nå har jeg litt her som ferdig å samle. Du er ferdig å samle penger? Ja, nå er jeg ferdig å samle penger. Nå tenkte jeg å liksom gå full ut, men hvis... Ja, men da tar vi Patrick, da. Ja, ok. Patrick. Patrick? Ja, ta Patrick. Hørte seg med bra plan. Vi tar Patrick. Vi tar Fredrik i stedet. Noen svarer han på Discord. Jonas, hva sa du igjen? At vi er venner og skal ta Emil. Ok, jeg er bra. Emil, jeg mener at vi skal ta Fredrik. Ok, han hørte sikkert ikke det. Oi, det var det feil. Sånn. Det var feil svar, Jonas. Det var feil svar. Vi tar den på rød. Shit, han... Da, nå ligger Jonas din den, da. Han gjør det, altså. Nå spåner ikke Jonas. Nå kan du være smart, Emil. Og enten gå for lag med meg, eller ikke gjør det. Nå var jeg veldig smart. Bare graver det til andre. Nei, faen! Ja, det passer fint, da. Det passer fint. Vent da. Sånn.
Ok, så... Oi, oi, oi! Det er topp tre, da! Fredrik, du bruker ikke noe litra lenger, da? Nei, jeg ga opp den strategien når det var bare to igjen. Jeg tror ikke du mister så mye armor på det, faktisk. Du mister jo chestplaten, det er den som er viktigst. Ja, men det kan hende at det ikke har noe å si. Det er i hvert fall meningen at det ikke skulle ha noe å si. Hvem kan det være Nei! Som har lenger enn andre? Torn! Sitt er ødelagt! Da gjelder det å spurte. Egentlig så er det, kunne man strøket med taktisk der, men det tror jeg ikke. Men jeg fikk jo ikke beskjed om at, jo kødda, det gjorde jeg jo. Jonas tok ut den, selvfølgelig. Dere kan ikke si sånn her. Legg på noe spennende musikk! Skikkelig hardt musikk her! Herregud! Og så har du bedre på meg. Jeg må gjøre noen drastiske endringer nå. S, sånn, der. Nei. Her, jeg ser ikke noe help, men jeg tror jeg vil ha blitt truffet mer, ass. Au. Å, den gjorde vondt. Det gjorde vondt. Det er det avgjørende. Nei, det var en kylling, det. Det var ikke... Oh, loud! Uh-oh. Nordavinden er på kanten. Åh! Oh! Åh! Hvor er han den da? Han er skjult som vinden. Ah! Der gikk du ikke om du går gjennom da. Nå gjelder det liksom, skal man prøve å gå inn? Nei! Nei! Hæ? Nordavinden! Hey! Du var så nærme! Tar den hjem på Trøndelag! Oh yeah, what up? Represent! Hvor mye liv hadde du igjen på slutten her da? Ja, halvparten tror jeg. Halvparten? Jeg husker ikke hvor mye. Jeg var opptatt av å ta deg mer enn mitt liv. Nå gjelder det liksom, skal man prøve å gå? Hvis jeg hadde kommet litt tidligere til plassen min. Nei, ja, men jeg skjønte egentlig at du kom til å gå på plassen min, så bare jeg spurte deg til plassen din med en gang. Veldig bra, takk for innsatsen, gutter! Det er fett, takk for at vi var med. Vi snakker. Hei da! Ha det bra! Ha det bra!